Jeg lurer på noe, fjern. Det kommer fort. Der ja, det kommer en mann, tenkte jeg. Ja, han er jo selv. Tror du det? Er han med? Ja. Gå til brud? Jonas. Ja? Jonas. Han går til brud da, tror du? Ja. Jan, oppå her. Ja. Ja, bra! Nå fett da. Jonas. Det bra. Det bra. Lett til jul. Det bra. Jeg tror det. Det bra, kom igjen. Kom igjen. Kom igjen. Det bra, Admin. Det er en Vegard i hvert fall. Kom igjen! Du må slå den, Vegard! Kom igjen da, Vegard! Kom igjen, Bjørte! Kom igjen, Bjørte! Kom igjen, Rune! Men ja! Det er bra! Ja, du skal opp i seg, Vegard! Kom igjen da! Superpå!